Sprøstekt kylling i parmesansaus, det altså noe som helt vanvittig digg. Første vi skal gjøre nå å beine ut kylling. Salte skinnsida. Og legger den rett i en panne. Og nå det egentlig kunsten nå, å være tålmodig. Vente på at jobben blir gjort. Jobben skjer her. Du vil få den fine, brune, gode fargen. Så nå har jeg en liten klatt med smør. Bare la det stå, stikke 10-12 minutter og kose seg. Ikke noe stress, mye av jobben skjer i panna, men vi skal oppi her etterpå med denne gode sausen som vi skal vise. Og kyllingen har ligget på skinnsida en god stund, og nå ser vi liksom at den begynner å bli sånn mørk, brun, sprøtt og deilig. Så det vi gjør nå, før vi på en måte skal gå neste steg, å ha hvitløken i panna. Så kan vi snu kyllingen. Vi har litt salvie. Litt oppi der, bare som sånn kjaff som skal være med sausen. Kyllingen tas ut, legges opp i en ildfast form. Sprøtt og deilig. Og nå skal sausen lages, og det fryktelig enkelt. Det en liten rå kjerne på kyllingen, så det vi gjør nå, tar vi hele formen. Inn på 200 grader, så du får en sånn fin sånn karamellisering på toppen av sausen. Imens det skjer, skal vi lage salat. La det stå noen minutter mens kyllingen er ferdig. Salaten blandes inn helt til slutt. Så vi snart i mål. Se! Den bobler sånn av kjærlighet rundt kyllingen, og det bare helt... Siste vi skal gjøre dere, før vi anretter denne herligheten. Ta litt salat opp i den skålen med eplene. Det å lage en sånn frisk salat med her til hverdagsmaten en sånn veldig enkel måte å få seg grønt på. Det å anbefale, altså. Dette kosemat på sitt beste. Altså, det sprøstekt kyllinglår i parmesansaus, frisk salat og fare nå når gammelt brød liggende. Riste, få opp noe sprøtt brød ved siden av. Hugg inn, kos deg med kyllingen og nyt resten av kanalen.